Vi kom under fyra år av velskøye nyelige ved Karmastøyre, skipet vid Altsjøva Lærdan Haskolan, albøta vid Flåvatla vidskiftene, vid regrannskingen spent for samfunnleien, fyrirøyga vid tilfondjesbøvuna, ræfesta vid mal, mentan og utbyggving, lea vid blotjen nyra null, skipet vid føreska staten. Tjøvaldi borganen for tjøvskaparium og personlium fralse, vel tjøvaldi, Oit av velevnum situr her.